Hei alle sammen, og velkommen inn i Aylars videodagbok anno 2019. Yes, det er første nyttårsdag, 1. januar, starten på et eller annet som jeg ikke helt vet hva vil bli enda. Og klokka er, ja, akkurat nå så er klokka 3:30. På nattestid, eller veldig, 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 veldig tidlig dag. Jeg skal til å legge meg, men jeg vil bare legge inn en liten hilsen. Vet ikke hva jeg skal bruke den videoepisod-dagbok-tingen her til å snakke om. Men hva skal jeg bruke? Hva har jeg tenkt å gjøre første nyttårsdag? Etter at jeg har stått opp og sånn, først må jeg stå opp. Ganske obvious. Og så skal jeg være ganske flink i dag, for jeg har ikke vært så veldig flink med å starte dagen riktig. Så jeg har liksom, ja, veldig mange dager de siste månedene har jo i hvert fall startet med at jeg har pelt meg opp fra senga, satt meg foran PC-en og gjort et eller annet internettgreier. Der er det veldig mørkt. Så jeg skal, i 2019 så skal jeg bli flinkere til å rett og slett bare starte dagen med å spise frokost før jeg går ut en tur, før jeg går og handler, før jeg, sånne veldig kjedelige ting som bare er dritkjedelige at jeg snakker om. Og så en annen ting jeg bestemmer for at jeg skal bli flinkere. Nei, forresten, jeg skal ikke ødelegge det der nyttårsforsett-innlegget mitt som jeg har tenkt å lage skriftlig denne gangen her. For jeg lager en video på min nyttårsforsett i 2018, så nå bestemte jeg meg akkurat nå for at det, i år så skal det bli et skriftlig innlegg, så kan det bli et videoinnlegg, bli et form av video at i 2020. Men jeg kan takk vise dere den nye kalenderen jeg har hengt opp på veggen. En sånn horrorfilmkalender igjen. Litt sånn B-film-aktig, tror jeg. Jeg er ikke helt sikker på hva B-film egentlig betyr, men ja. Og så er det jo ganske mange filmer jeg ikke har sett. Tigers. Den har jeg. Den er kanskje anmeldt, den er. Og ja, det er noe jeg har bestemt meg for, da. Den der filmen der er forresten ganske bra. Er at i januar så skal jeg se den filmen her, og i tillegg skal jeg på kjøkkenet en liten tur. Så skal jeg se, mørkt. Vi har jo en kalender her også, som var ganske full av filmer jeg ikke har sett. Men ja, anyway, jeg bestemmer meg for at jeg har jo hatt sånne kalenderer i tidligere, men da har ikke, når året da har vært ferdig, så har jeg ikke sett den filmen. Da skal jeg gjøre noe med i år. Så i år så skal jeg altså nå i januar så skal jeg se den filmen der, pluss den her på soverommet, og så skal jeg gjøre det samme i februar. Altså ikke se den filmen der om igjen da, men sånn, dere skjønner ikke jeg mener. Så det blir altså da 24 skrekkfilmer, eller B-film-slasher-filmer, som jeg da har bestemt for at jeg skal se inn de 365 dagene. Jeg håper ikke det er skuddår, og det driter meg ut allerede med å liksom bombe det nå. Men ja, det var her var best lys. Kanskje jeg også kan bli flinkere på å ikke se i skjermen så veldig mye, men faktisk ha litt øyekontakt med dere. Det kan jo bli en sånn, ja, ting. Jeg har ikke klart å sove enda, obvious. Eller ikke så obvious egentlig, det er ikke noe nødvendigvis. Men i hvert fall da, så er klokka 4:30. Jeg har logget nå senga i times, litt under en time da. Ligg og tenke, får ikke skrudd av tenkekassa. Så nå skal jeg prøve å tømme tankene mine inn i kamera på en eller annen måte. I går, altså nyttårsaften,
Så var jeg hos pappa en liten tur. Der var min søster Sigrid. Og jeg jo en sånn person som, uavhengig av hvem det når jeg har vært på besøk, trengte vært eller hatt besøk en gang, bare møtt noen, så en tendens til å tenke veldig over hva var som ble sagt, hva var det jeg sa, hva var det han, hun, dem sa. Det en sånn typisk Aspergers ting. Jeg har jo ja, for nye, hvis du helt ny til denne videoen her, eller helt ny på kanalen, så har jeg altså Aspergers syndrom. Og det ikke så helt utypisk, i hvert fall, at folk med Aspergers... Det veldig dårlig til å slå ned kamera. Jeg synes, ja, dritt i det akkurat nå. Folk med Aspergers har generelt veldig sånn... Ikke alle, så ikke dra alle under kni, men veldig mange av Asperger, med min diagnose... har veldig sånn tendens til å generelt overanalysere ting. Og det er jo litt sånn på den måten at folk tror at jeg har god hukommelse. For det er ikke det at jeg har så veldig bedre eller dårligere hukommelse enn folk. Det er bare at jeg tenker, altså jeg pugger ting som har blitt sagt, ting som har blitt gjort, sånn at det tatoverer seg enda dypere inn i hukommelsen da. Kan jeg mer lov å tenke på den siste timen? Ja, burde nå ha oppsøkt. Jeg ikke så god til å oppsøke legen, så jeg ikke vært på hos legen på en god stund. Det er egentlig litt skummelt, for plutselig så ligger jeg brygge på et eller annet. Som ikke så, ja. Så jeg har et håp om at jeg skal få... I hvert fall bestilt en sånn legesjekk som vanlige mennesker i hvert fall bør ha en gang i året. Innen, ja, mars eller sånn kanskje. Helst, ja. Men så jeg ligger og tenker på ting hvis det har... Ja, da... Nå skal ikke jeg fremkalle angsten i folk. Nå skal ikke jeg smitte over min helste angst over på dere. Og snakke mer om det. Så har jeg selvsagt blitt liggende og tenke over 2018. Alle de tingene som ikke ble den av. Sommerferien 2018 hadde ganske mange planer. Jeg skulle jo intervjue Henriette Ottervik fra Paradise Hotel. Jeg skulle intervjue en annen fra Paradise Hotel. Jeg skulle besøke Fredrik og Marte fra The FML Show i Oslo. Jeg og Sara skulle egentlig møttes, altså det var sånn at det var nesten sånn at jeg og Sara møttes tre ganger, men så ble det avlyst, for den ene gangen ble Sara syk, og så ble bilen til Sara syk, og så var det siste gangen. Så var det noen på jobben henne som fikk prolaps. Og ja, spor ikke akkurat sånn rett over gata til hverandre heller. Så ja, det er generelt veldig masse sosiale ting i 2018 som ikke ble noe av. Og nå har jeg litt sånn, digg å tenke sånn, tenk hvis det er det som skjer nå i 2019 også. At livet bare fortsetter å være sånn helt til det ikke hjertet mitt banker mer. Og så ja, jeg ligger og overanalyserer diverse samtaler, ting som ikke ble av i fjor, og så videre og så videre. Og så ligger jeg og tenker på hvordan jeg skal klippe den videoen her, overskrift, titel, hvordan jeg skal redigere thumbnail-bildene, og det er ikke lett å Asperger-syndrom, det er ikke lett å være menneske uten Asperger heller, har jeg skjønt. Så ja, jeg antar at de siste 5-6 minutter vil nå ligge i senga, da jeg håper det noe som på en måte finner en viss trøst i å høre og se at det med rockbloggeren fra Oppdal kan ha en våkenetter, ja, og så Gabe Ligan har tenkt på det i tillegg, men ja, så innser jeg at det var ikke så veldig lurt, ja, at det ligger noe snakket til kamera, for da
hjelper ikke akkurat hjernen min med å sove. Kanskje jeg bare skal ligge, kanskje jeg bare skal ligge her og snakke til kameran om at jeg faktisk sovner, så får nok. Ja, det på grensen kan vi batteri og sånt jeg har på det kameraet der, men det har vært morsomt at, ikke, ja, det har vært interessant å ha et videoopptak med meg selv som ligger og sav. For jeg litt nysgjerrig på snorke. Er en person som snakker søvne, eller gjør andre ting i søvne. Jeg har faktisk gått i søvne en gang, når jeg var overnatta hos min kjære tante og onkel, som jeg forresten besøkt på Dombås i høst. Men da jeg var hos dem som veldig liten, da hadde jeg mitt eget soverom. Og på et eller annet tidspunkt så har jeg i søvne, som sagt, gått fra det soverommet hvor jeg lå. Og så har jeg bare lagt meg i senga deres på deres soverom, og det var jo en viss avstand mellom så soverommet og det. Flaks, tenker jeg, at ikke jeg har bare gått ned trappa og ramlet ned der og slått, ja. Eller at ikke gått. Ja, nå skal jeg slå av kamera, slå av lyset på soverommet igjen. Ja, som dere kan se, klokka er nå blitt 7:15. Ja, og jeg har ikke sett dritt. Når klokka var sånn 6:30, så skrev jeg, tok et bilde som jeg la ut på Instagram, hvor jeg skrev at jeg hadde ikke fått sove på 3 timer ish. Og at hvis jeg, nå merker jeg at jeg er litt trøtt. Sånn ordentlig, men ja, klokka halv sju så var jeg altså redd for at hvis jeg sovner om en stund, så kommer ikke jeg til å få stå opp at før ettermiddag. Da vil jeg ha fucka til den døgnrytmen jeg gjerne vil prøve å gjerne ha i et par dager. Så da skulle jeg egentlig stå opp, men så plutselig så bestemte jeg meg for at jeg skulle slå av et lyset, prøve litt rent te. For jeg trenger jo uansett ikke stå for klokka sånn 11 eller 12, selv om, ja. Men så feivet så gikk ikke det, for da ble det bare liggende og tenkte sånn, tenk hvis jeg sovner nå. Ja, tenk hvis jeg gjør det. Men tenk hvis jeg sovner nå. Da er det jo, som du skrev på Instagram, en ganske stor sannsynlighet for at du ikke får stått opp før 15, 16, 17 tida, kanskje. Sånn ble det da liggende en time, litt mer enn en time, enda en sånn time. Og ja, nå bestemte jeg meg for at nå står jeg opp når jeg har kledd på meg. Nå skal jeg på badet, ta skjegget, skjeggstubben. Så skal jeg ta oppvasken. Årets første oppvask ser sånn her ut. Ikke så veldig verst egentlig, den der. Og så skal jeg få hjem frokost, og så skal jeg redigere den videoen. Her. Helt, jeg vil forresten, ja, nå har videoen blitt så lang uansett, at jeg kan egentlig bare legge inn en liten sånn anbefaling på en sang. Og det er en låt som heter for Symbol, og den ser mislykkes igjen, for jeg trodde jeg hadde den opp. Symbol av Karianne. Jeg husker ikke, Amundsen tror jeg det, jeg kan godt huske feil, men fantastisk bra sang som jeg anbefaler dere. Jeg har ikke noe forhold til farm. Ok, blæ. Hør den hvis dere vil. La være hvis dere ikke vil. Nå skal jeg altså, ja, gjøre det jeg sa i sted. Blæ. Hvordan har deres natt til første? Blæ. Har dere søve? Har dere fått noe søvn? Har dere hatt en fyr rom? Blæ. Stay og blæ. Blæ.
bla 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 b